Er dere glad i skolen deres? Ja! Vil dere flytte skole? Nei! Litt! Nei! I går fremmet i bystyret at grunnet økonomiske innsparinger ville mulig bli slått sammen flere skoler for å spare penger i Kristiansand. Justvik skole ble foreslått nedlagt, og elevrådslederen på skolen tror det kommer til mange utfordringer. Det er kanskje litt dumt for de små å bli på en måte mobba eller påvirket av de som går i tiende og sånn. Kanskje mer på en måte redde når de går på do, eller ikke tør å gå på fotballbanen siden de store er der. Ja, og de synes kanskje mer røyk og alkohol er mye mer kult enn før og sånn. De samme problemene ser også elevrådsleder på Haulimyra ungdomsskole, Frida Kallhovd. Hun mener også at frihetsfølelsen med å gå over fra barneskole til ungdomsskole kan gå tapt. Ja, det blir veldig, altså hvis noen her står og røyker liksom, som egentlig ikke skal være på ungdomsskolen, men det er jo, så kan det påvirke småbarn som synes det er kult, og da kan de begynne å gjøre sånne ting i veldig ung alder. Og det kan bli veldig mye mobbing. Mye mer mobbing. Vi synes det er veldig dumt å få veldig mange småbarn her. Siden det blir veldig mye mer for oss ungdom. Som må takle å gå rundt med barn helt fra første og til tiende. Og når vi begynte i åttende, så var det veldig deilig å komme vekk fra de små. Og da man får mer motivasjon til å gjør skolearbeid igjen, når liksom ikke de løper rundt og leker. Det blir annerledes. Politikerne ønsker ikke storskoler, men sammenslåingen av skolene i Kristiansand kan bli et unntak. Det å få gitt alle elevene den oppfølgingen og oppmerksomheten de har krav på kan bli vanskelig. Utdanningsdirektoratet har vel sagt at de ikke ønsker skole på mer enn 450-500 elever. Og det er klart at det er en grunn til at man sier det. Det som jeg er mest bekymret for, det er jo at hvis du har elever som faller utenfor og føler at de ikke blir sett på en skole med si 200-250 elever, hvordan vil da situasjonen være for de med 800 elever? Det å starte én kjempeskole vil ikke bli uten utfordringer. Ja, du har jo flere utfordringer. Du har jo det at bare mengde barn da, som, eller barn og unge som er på ett sted, der du har 800 barn og unge fra alderen 5 til 16 år. Jeg har jobbet på en 1-10 skole før, og det er en del utfordringer som dukker opp som følge av det. Det er også en del utfordringer forhold til areal. Det er et greit område som vi ser bak oss her, men det som har tenkt utbyggingen, det er ikke så stort, det er ganske skrått. Du har en del arealplanmessige løsninger som kanskje vil være utfordrende. Rektor ved Justvik skole synes den mulige nedleggingen er trist, og støtter opp under det at elevene fort kan forsvinne i mengden. Ja, det synes jeg jo ikke er noe bra. Det er jo en skole som har vært her i 50 år, og som er en del av bydelen og bygda her, og som betyr veldig mye for Justvik. Så det lirer jeg ikke. Så det kan bli litt sånn uoversiktlig, og da kan det lett bli at en ikke får med seg alle elevene. Det tror jeg nok. Det opplever du på en mindre skole, at du har mer oversikt over hver enkelt elev. Elevrådsleder på Justvik tenker også at miljøet vil bli en taper her. Han er bekymret for økt forurensning. Fordi da blir det kanskje mer trafikk, og når det er sånn 800 elever, da blir det jo lett kø og sånn, og mer miljøforurensning.